litt lenger til mål. Ja, men det nesten at du må gikk I sykkelklubb. Skal vi se her. Oi, oi, oi. Vibeke Lystad, hun reiser opp armen sin for tidlig. Se her. Det er nesten som Edvald Boasson Hagen og Marcel Kittel I Tour de France for noen år siden. 9000 deler, sier de her inne I bua. Og så vet jeg jo at jeg kanskje ikke den sterkeste I en spurt. Så jeg måtte prøve å støte, eller Liland fikk beskjed, for hun har lukket og spart seg lenge. Så hun fikk beskjed I den bratte bakken om at nå går du. Så hun rykket I den, jeg vet ikke, husker ikke hva hun heter den bakken. Og så hadde jeg allerede bestemt meg at på toppen av den bakken skal jeg rykke da, og det gjorde jeg. Og fikk med meg noen få, så vi fikk skala flere da. Men nå får jeg en beskjed på øret her nå om at det Mie som har vunnet, men jeg sier ingenting enda. Det var kommissæren som var der borte og sa at det var Vibeke som vant, men det skal være 9000 deler som skilte. Så det betyr at det Mie som Norges mester. Hva sier man da? Nei, jeg visste ikke sant. Du må bare juble, Mie. Men det veldig mye forvirring her, så jeg tror kanskje vi skal våge å utrope en vinner, for det har vi gjort før, ikke minst I Tour de France med Alexander Ristoff. Så jeg tror vi holder han litt, men hvordan det å stå her og vente på den endelige beskjeden? Ganske nervøs, egentlig. Men ja, 1-2 jeg uansett sykt glad for. Uansett hva det blir, det var jo... Prøvde på å drikke der, og det var ganske nede I kjelleren etter det. Men nei, jeg vet ikke. Jeg var sykt sliten. Vi ser at det står og jobbes bak dere med å få den riktige beskjeden, så jeg tror vi avventer litt, og så ser vi hvem det som vinner. Det bare ikke at det den riktige som får den. Kan du bekrefte hvem 1, 2, 3 Ja, og så det mye bakker, men det går an for mange andre å henge med. Ja, det gjør det. Nei, det var kjempeinsett, altså. Det var... Ja, det tiden vi rattet. Liksom ta det innover meg heller. Hva faen skjedde her egentlig? Vi var av. Jeg var så ferdig. Og så jeg der så sykt. Du spurten der, jeg lå jo helt bakerst også. Du har feil liste. Var det ikke? Det bekreftet. Det var fotofinish. Da det I hvert fall det greit, da. Mie, det du som Norges beste. Og hva sier man da? Nei, jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg sykt overrasket. Jeg var ikke forventet I det hele tatt. Jeg var egentlig bare... Ja, nei, jeg vet ikke hva jeg skal si. Herregud. Hvordan har det vært her å stå og følge det drama om man har vunnet eller ikke? Ganske spennende. Jeg unner jo selvfølgelig Vibeke seieren, så det liksom ikke... Men... Det var litt pist en sekund, for jeg var liksom helt der, men faen, ass! Fortell om avslutningen oppi, da. Nei, jeg var egentlig sykt sliten, og Line gjorde en dritbra jobb på å kjøre meg inn igjen I teten. Og så klarte jeg å klamre meg fast over bakken der. Og så lå jeg egentlig veldig dårlig igjen I den siste svingen der. Og så bare tenkte jeg, faen heller, nå skal jeg ha den jævla trøya. Og så bare tok jeg rytter for rytter. Og så, ja, holdt det akkurat. I dag igjen, I dag da, og det å sykle for Asker I det selskapet her nå, hvordan har det vært? Nei, det har vært dritbra. Vi kjørte sykt bra som et lag. Line var jo I det første teten, og så kom jeg meg opp igjen, og vi kjørte kjempebra sammen, og gruppa kjørte ganske bra, og så klarte vi å holde det hele tiden, og det helt godt. Så du gikk fra en av gamle mora, for å si det sånn, det sier hun selv også, til en av dem yngre I veldet der nå. Det masse store kontraster. Nei, det helt sykt. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Nei, det helt rått.
Jeg har liksom aldri tatt en medalje før i følgestart, så du bare går rett i topp, så det jo helt sjukt. Men hadde du drømt om dette forhånd? Jeg hadde selvfølgelig drømt om det, men absolutt ikke noe jeg forventet eller liksom kjempet for, men ja, nei, det helt rått. Det jo målet til alle syklister å vinne NM, og jeg faen har gjort det også. Så det jo... Gratulerer så mye. Nei. Kikker seg litt tilbake. Merete Liland. Vita Heine. Du ser jo de Vibeke Lystad. Så kommer Ann-Helene Olsen fra Halden sykkelklubb som en kule! Det det råeste jeg har sett. Det noen som sover i timen her, eller? Hæ? De er så opptatt av å se på hverandre, ikke sant? Så de ser ikke hva som kom bakfra. Ja, det det villeste. Sånn det som å ha skutt ut av en kanon. Jeg fikk en bra luke der. Så jeg klarer å holde den luka der helt fram til svingen, så... Det jo perfekt for Emilie Moberg også. De andre må tette den luka. Kommer vi inn i svingen. De andre helt oppe på bakhjulet til Halden-jenta Annelene Olsen. Og det i en strålende posisjon. Emilie Moberg opp til lagvenninne. Og det, men det ser ikke ut som hun har så mye mer igjen. Det sovner hen for Emilie Moberg. Vibeke Lystad kommer opp. Og der kommer også jaggusanten. Ja, det så tight. Mie Bjørndal Ottestad. Helt oppe på siden. Men Vibeke Lystad fra Trondheim Velosopedklubb stikker av med seieren og NM-gullet. Og så var det vel Gulliksen, og ikke... Mie var det. Det var Mie Bjørndal Ottestad. Ai, ai, ai. Det altså en kvinne på 45 år som stikker av med NM-titteren. Rett og slett historisk. Ja, det var en spennende avslutning. Ja, det var en fantastisk avslutning. Men hvilket opptrekk Ann-Helene Olsen egentlig gjorde for Emilie Moberg. Der det stopp for Moberg. Det har blitt for tøft. Vibeke Lystad, og så kommer en strålende spurt her. Nesten helt oppe. Og se også hvordan fart hun mye kommer i. Hvis det har vært litt lenger til mål. Ja, men det nesten sånn at du må gi kredd til Vibeke Lystad for å gjøre den yttersvingen så lang som overhovedet mulig. Ekstremt uten å være ufin. Ja. Ekstremt sterkt. Vibeke Lystad. Trebarnsmor, tror jeg hun 45 år. Og jeg tror hun kommer fra Klæbu. Hun vinner. Hun var den eneste. Eller? Det tight det her, altså. Eller? Her kommer gruppa da til Stine Borgli. Det i hvert fall Vibeke Lystad som jubler der. Jeg ganske sikker på at hun hadde de nødvendige centimeterne, men du, verden hvor tight det faktisk var. Ja, vi er på målfoto her faktisk. Det er faktisk Mie Bjørndal Ottestad fra Asker sykkelklubb. Skal vi se her? Oi, oi, oi! Vibeke Lystad, hun reiser opp armen sin for tidlig. Se her! Det er nesten som Edvald Boasson Hagen og Marcel Kittel i Tour de France for noen år siden. 9000-deler, sier de her inne i bua. Så nære, men allikevel så langt unna. Men da utroper vi Mie Bjørndal Ottestad fra Asker sykkelklubb som årets Norgesmester. Jeg litt usikker.